Heidi! Tord! Trine! Marielle! Jasmin! Let's go! Dette er sangen vår til lærerne. Vi jobber og sliter som bare det. Vi er aldri bra nok uansett hva vi gjør. Det har vi fått høre et par ganger før. Eller hva, hva Torm? Du gjør jo aldri jobben din. Eller hva, hva Torm? Det eneste du bryr deg om. Eller hva, hva Torm? Er X-Wing og klassen din. Eller hva, hva Torm? Blir dette for drøyt? Blir dette for ille? Burde vi vært stille? Vi bryr oss ikke mer nå. For nå skal alle dere få. Alt skal ut i lyset nå. Sett dere godt til rette da. Bare se og hør. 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 Hei, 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 hei. Stopp, hva driver du med? Den kjolen der må litt lenger ned. Går aldri ned til anklene. Sugemerkene. Du får alle guttene med et smil. Vi digger deg, ingen tvil. Har du vært Trines smil? Eller hva, Heidi? Sitter du på stolen din? Eller hva, Heidi? Du slet litt på eksamen, men oh shit, Heidi. Du gikk i bakken med et smell. Hvor er Heidi? Ikke bra med ræva di. Marielle med magen. Marielle med rumpa. Marielle er konsa. Du lærte oss å trene noe. Hva det var kan du lure på. Å si det høyt er ikke fint. Men Trine gir deg et hint. Au! Trine gir deg et hint. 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 Hei, hei, hei. Men før vi er ferdig, har vi en lærer igjen. Jasmin med fotball. Jasmin med fotball. Jasmin med krittet. Hva driver du med? Jasmin med kjole. Jasmin med kjole. Jasmin, du har sjekk. Har vi sagt det før? Nå er det nok dritt. Vi har sagt mye shit. 3 år er nå over. Vi har brutt en del lover. Det er kule og snille. Vi har blitt så glad i dere. Vi digger dere for mye. Lærerne våre. Lærerne våre. Lærerne våre. Lærerne våre. Lærerne våre. Lærerne våre. Hei, hei, hei. Helt fantastiske. Helt fantastiske. Så glad i dere. Så glad i dere. Superherlige. Superherlige. Kjempemorsomme. Kjempemorsomme. Helt unike. Helt unike. Bitte litt strenge. Bitte litt strenge. Tusen, tusen takk for 3 fine år. Vi